God dag, folkens. Da er det klart for ny uke. Jeg har flyttet meg fra Trondheim til Molde. Nå skal vi ut på 3 timers løpetur. Så det er på programmet nå. Her ser dere Aker stadion. Soloppgang. Ganske fint faktisk. Så nå skal vi ut og springe. 3 timer. Det er langt. Men det blir digg. Så jeg tror bare vi setter i gang og starter den fantastisk fine dagen. Så meldt regn nå, så det er digg. Så nå snakkes vi på løpetur. Det var 3 timer. 3 timer og 5 minutter. Så nå er det skifte. Dusj. Så jeg er nede og får sånn noe mat. Så det er neste på programmet. Jeg ender å våkne den utsikten her da. Oi, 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 oi. Så det jeg kaller en god start på dagen når du våkner av at det bare lysner opp. Så nå skal jeg spise litt frokost, gi meg 4 kroner også. Og så skal vi starte dagen. Så da er vi i gang, og herregud, så drikker jeg. Vi flyttet oss fra Rosenes by. Skal dere se? Sjekk ut hotellet. Vi flyttet oss til Rosenes by. Nå skal vi, skal vi snart bytte av uten dekning og det som er. Men først må vi inn i bakkene som gjorde at Marit Bjørgen var så god. Så jeg skal opp og krige i Kopsøybakkene som vi kaller dem. Så skjult skatt for mange, men jeg kan love deg så mye som at den er. Munnbind og papir. Det lå så mye som at den er tung. Den blir seig. Men dere har vært med på her før. Dere vet jo alle hvordan de bakkene her er. Så litt vind. Men ellers ganske perfekt treningstemp. 16 grader. Og jeg er klar for å snart ta helg. Men før vi tar helg, mens alle er på vei til hytta, så er det viktig å legge inn jobben. Så nå skal vi intervall. Vi har avsluttet samling. Viktig å ikke si, eller må si noe til Aril, men han leste i dagboka. Jeg kom jo litt sent på samling. Fikk ikke med meg første hardøkt. Da er det viktig å skutte. Jeg skal ha hardøktene mine og lagt en plan. Så nå er det egentlig bare å ta seg en subdrikke, og så setter vi i gang med den nydelige bakken. Padling skal bli, som Aril ville jeg skulle gjøre på. One down, many more to go. Det var 19 minutter. Fortest å doble, saktest å gå padling. Så hør da. Blir så stiv, vet du. Huffa meg. Så du har en god jobb. Ja. Det var 45 minutter. Deilig. Ja, det er godt det. Jeg synes optimalt så bruker jeg liksom å gå mellom 50 minutter til en time. Når jeg går
sånne ytre økter sånn her. Men siden han nettopp kommer fra samling, hadde jeg hurtighetsøkt i morges, hadde en lang, lang tur i går, pluss en time knallhard fotball. Så det liksom, og den bakken her rimelig seig i seg selv. Og vi skal på jakt, så blir det liksom ikke, det blir ikke en rolig helg heller. Selv om det blir digg å være på hytta, så blir det fort 10 timer gåing i morgen, og sikkert 7-8 på søndag nå. Så pluss en golfrunde kjenner jeg meg rett. Så det er klart det kan være, greit å holde igjen litt. Det er ikke noe vits å brenne lyset i begge innene. Så strålende fornøyd faktisk med det jeg har fått det i halvøkt. Og en så god halvøkt. Klokkerein i treøkt med bra puls. Kom opp i puls. Fikk padla. Vart ikke så stiv. Det er et godt tegn. Det er bra økt. Så hvis jeg skulle gi denne en karakter, så ville jeg gitt den en svak femmer. Ja. Det er bra. Det mangler cirka 10 minutter going. Noe jeg kunne gjennomført, men som ikke er noe vits å dra på bare for å gjøre det, når du ikke føler for det. Så det var kanskje det eneste som kunne vært forbedret. Ellers så har jeg veldig lite å sette fingeren på. Ja. Så hytta. Nå tror jeg vi sier over og ut fra økta. Så ses vi på hytta i morgen tidlig, klar for jakt. Hvor mange fugler har vi skutt i dag? Vi har så mange. Null. Null! Og hvor mange er skudd? Nei, vi har skutt noen skudd, ja. Har du gjemt ut av noen? Nei, vi har skutt noen skudd. Vi har bommet. Masse. Og så har det vært litt for langt unna, tror jeg, en del gang. Og litt så, dårlig. Så jeg er dårlig til sikt, sikkert da. Jeg vet ikke, et eller annet er noen. Så det har gått trått, og nå har jeg så vondt i beina. Ja, nå skal vi hjem. Så nå skal vi hjem. Ja, det skal vi. Godteri. Og det skal bli deilig å komme tilbake etter 9 timer. Uff. 9 timer effektivt, ja. Ja, det er faktisk... Så... Det har vært en lang dag. Det har vært en veldig lang dag. Og mye ving. Ja. Fugler som er umulig å komme inn på. Og som bare er støgg med oss. Oi. Åh. Fyll på fuggeren. Det ser jo full ut når vi går tilbake her. Du gjør det. Vi skal komme oss ned i livet her vi nå. Nå skal vi komme oss til hytta. Ja. Så får vi håpe at det er noe mat. Og at det er noe... Batteri. Åh, det er som å ha noen massasjer fra benene mine. For den er... Åh. Den blemmen må begynne å bli støgg, tror jeg. Åh, det er vondt jeg også. Nei. Nå er hytta next, tror jeg. Ja. Da snakkes vi i morgen. Det gjør vi. Ha det. Ha det. Så nå er vi ferdige med uka her. Vi har hatt jakt. Vi har vært på Molde. Vi har trent mye. Vi har gått i fjellet nå i 2 dager. I dag var det så mye vind at vi fadget at vi ikke tok med kamera. Det var veldig greit, for Ola har skutt 12 skudd. 0 treff. Jeg har skutt 2 skudd. Og 1 treff. Nei, det var ikke. Du var, jeg tror ikke det var du som traff deg. Ja, det var nok jeg som traff deg. I hvert fall, nå skal vi hjem. Vi skal kalle det i uke. Og jeg tror egentlig det er det. Jeg håper vi har masse innhold. Det tror jeg. Det blir en lang vlogg. Og så håper jeg dere har hatt en fin uke. Så da snakkes vi som vanlig neste uke med mer sprell. Du får si ha det du og mor for. Du må si ha det. Ja, det hadde vært et veldig stort... fall, rypefall her, men det var jo veldig trivelig å ha dere her da. Mannefall? Nei, det ble ikke mannefall heller. Men det var trivelig. Ja, det var... Så nå sier vi ha det, og så snakkes vi neste uke. Ja.